Ja, det var ikke noe sol. Altså, egentlig så er jo ikke det her en ny oppgave. Vi har gjort det her før. Lest en tabell. Når vi har funnet noe nytt, så har vi økt antall dimensjoner i reiet med 1 og lagt inn den nye verdien. Og veldig mye programmering er jo akkurat sånn som jeg har sagt før. Det er den samme oppgaven igjen og igjen, men det er bare det at variablene er litt forskjellige. Av og til så arbeider vi med en ting, til så arbeider vi med en annen ting. Men det er jo stort sett det samme som går igjen. Så hvis en lærer seg disse mønstrene, så er jobben å tenke på hvilket mønster skal jeg bruke på denne jobben. Så av og til så må en tenke nytt. Men det er veldig mye sånn mønster. Og selvfølgelig, jo lenger en har programmert, jo flere mønstre har en i hodet. Og det er jo ikke veldig forskjellig fra andre fag. En erfaren lege ser jo ofte hva som er med pasienten før pasienten har satt seg ned på kontoret. Han ser pasienten komme inn, og så sier han, det må være det her. Så tar han kanskje noen prøver, men det er nærmest for å bekrefte hva som er galt med pasienten. Og det er jo sånn, en snekker vil jo ofte bruke sine metoder når han skal prøve ut ting og måle ting og så videre. Så veldig mye sånn yrkesutdanning går jo på akkurat det at vi lærer et sett av mønstre som vi så bruker om igjen og om igjen. Men selvfølgelig ligger en del kunnskap i å vite hvilket mønster skal vi bruke. Men det vi har gjort her, har vi gjort før. Det er bare ikke finerplater vi holder på med. Vi holder på med noe annet. Men det som kjennetegnes er vi leser denne her tabellen. Og så når det skjer noe, enten at vi finner noe vi har der fra før, eller noe nytt, så gjør vi et eller annet. Veldig enkelt. Ok, det vi skal gjøre nå, det er å lage output. Da må vi lage en ny tabell, og vi går inn i Create. Er vi veldig gode til det her nå? Table Design. Da skal vi ha resultatet. Og det ligger jo i areal, og der lå det en tykkelse. Jeg kunne sikkert kopiert den andre mellom. Det lå en farge, som en tekst. Vi kan legge ut det totale arealet. En number. Og antall plater, som er også en number. Da har vi vel det som skal til for å legge ut resultatene. Nei, vi kjenner ikke primary key. Da skal vi legge ut... Nei, det var ikke det jeg ville trykke. Da går vi... Hvor er jeg nå, henne? Ikke forvirre meg nå, da. Her. Nå skal vi legge ut resultatene fra R-reiet ut i en tabell. Har vi gjort det før? Ja. Jeg gidder ikke engang spørre dere retorisk, skal vi gjøre det? Vi går for i lik 1, 2,
farliga skrevet mot dette. Jeg har skrevet noe feil sted. Nå må vi... Yes, og hva skal vi gjøre? Jo, vi skal lage en, selvfølgelig en sånn insert into-setning. Uten caps lock på. Insert into resultat. Tykkelse. Farge. Areal. Antall plater. Real i stedet for areal. Hva? Du skrev real i stedet for areal. Ja, men det kan her areal, ja. Det kan jo være realt det jo. Values. Det er sikkert mer feil her. Yes. Tenker jeg, skal det være noen apostrof? Nei, for tykkelse er en integer. Sette på en vid, der slipper vi å oppgi det her hver gang. Tykkelse heter tykkelse. Punktum foran. Neste verdi, og vi skal ha et komma og ikke apostrof, siden det var en integer, og neste verdi er en string. Farge, der må vi ha apostrof. Og punktum farge. Og vi må i hvert fall ha en string til den her for å være ferdig med farge. Neste areal, som er en integer. Og punktum areal. Og selvfølgelig ikke noe apostrof nå. Og den siste verdien skal være antall plater som vi må regne ut. Og det må bli areal. Delt på 120 ganger 240. Og så må vi avslutte her, en parentes. Det eneste er at vi vil ha den verdien opprundet. Det er litt avhengig med å spørre dem. Hvis de beregner at det skal være 1,3 plater, hva vil dere ha da? Vil dere ha 1 eller 2? Kanskje to hele. Det er greit å ha nok. Det er kjedelig hvis vi får for lite. Så vi forsøker round. Jeg tror det heter det. Ja. Men jeg bare lurer på om den runder opp eller ned. Så hva gjør jeg i sånn tilfelle her? Jeg går på internettet. Ceiling, ja, det var det du lurte på i går, så vi... En høyskole skal ikke vi ha. Vi skal ha vår kjære Google, vi. Nei, fikk vi noe annet. Herregud, delete! Men det snakket om i IB 110 før i dag, altså det her bruker ikke du tid på når du er inne i en versjon du er vant med. Når du er en versjon du er uvant med, så bruker du tid på å finne ut hva skal gjøres. Ok, vi holder på med VBA. Vi skal ha en round up-funksjon. Hi all, sier han her. Excel VBA. Nei, det var litt tungvint. Vi kan forsøke å se om Roundup finnes. Det ser ikke sånn ut. Nei, finnes altså. Ok, vi må søke litt mer fornuftig. Fordi at VBA brukes jo også. Ja, jeg kan ikke create det, men jeg bare lurer om det var en ferdig en. Nei.
integrate ned. Rounding up. Oh ja. Han ett negativt tal, alltså minus 2,1 vill bli vunnet ned till 3. Så han juksar då, men det är lite ologiskt då. Så det han säger här, to round minus från den värdien och så ändrar minus här. Visst det är då 2,1 minus 2,1 så blir det minus 3 och minus 3 ändrar vi till plus 3. Vi kan försöka den då. Det är selvfølgelig en annan måte att göra det på är att lägga till nästan en hel plate. Och så ta en integral nedover så att vi vippar över på nästa plate. Men vi kan försöka den då. Och så må vi göra operationen. Resultatet för och ja. Så vi gör det förlöpigt, senare ska vi putta det in i en sån subform. I bøy. Ser bra ut. Save. Okay. 120 gånger 240. Det blir 1200 där och så blir det 4800 där. Och så blir det 200 och 4. Nej, det blir inte det. Det blir 480. Det är borta. 480 och så blir det 240. Det var vanskeligt att skriva när man stod på skå 240. Sån. 0, 0, 0, 5, 6, 0, 1. Oj, jag skulle ha tagit i hodet. 30.000 kvadratcentimeter är det på en sån plate. Så den första fick vi en plate, där skulle vi egentligen ha 2. Annars ser det ju tillförlatligt ut. Varför får vi 3840 delt på 30.000? Det må vi se. Kanske inte det verkar så gott med sån minus round. Nej, det var inte den jag skulle ha. Jag skulle ha. Vi ser, alltså en sån minus areal. Den räckte inte alltså. Nej, men då gör vi det på andra måten. Nej, vi kan göra det enkelt här. Vi kan se att antal plattor är lik i regnar ut här uppe vi. Då kan vi se vad som sker. Visst
C-long skal forkorte ned, så vidt jeg har forstått. Så antall plater skal nå være 'long'. Da setter jeg en F9 der. Så kjører jeg på nytt igjen. ×2240 var altså 30.000. Det kan nok stemme, det, ja. Antall plater blir 1. Men vi vil at det skal bli 2, sant? Altså, jeg legger til nesten en hel plate. La oss si at arealbehovet var 1 kvadratcentimeter. 1 pluss 29,999, det blir 30.000, delt på 30.000, heltallsdividert, det blir 1. Så hvis det er 1 kvadratcentimeter, så skal vi ha 1 plate. Hva hvis det var 29,999? Nesten en hel plate. Legger til 299, du får et tall opp i mot nesten 2 plater, men når du heltallsdividerer, så får du også ned til 2 plater. Så det tror jeg skal stemme. Så jeg bare jukser. Bare legger til det der, før jeg heltallsdividerer. Da kan vi se på resultat. Ja, nå glemte jeg å slette, selvfølgelig. Her kommer det nye resultatet på nytt igjen. Ikke på feil verdi her, men vi må inn og fikse litt på den der. Ren plate. New design. Vent. Ja, det har vi egentlig gjort før. Bare jeg har glemt det. Delete stjerne from resultat. Ja, hvis dere har tvil om denne der antall plater virker, så kunne man teste med litt forskjellige platetyper da. Men jeg er ganske sikker på at det virker. Nå skal dette virke hvis vi kjører det. Da fikk vi slettet det gamle. 2 plater her. 9 plater. Ja. 2, 2, 4, 6. Er det rett? Ja, hvis det var 30.000. Nei, det er ikke rett, det. Ikke se regnet ut 120 ganger 2, 4 rett. Blir det? Er det 28.800? Ja. Ja, når jeg regner baklengs, så blir det vel litt rart. Så da stemmer det nok med 9 plater der, og 28.800 stemmer det med 2 plater der, så da stemmer nok den. Så jeg bare presenterer resultatet. Jeg fornøyner, er dere enige i det her? Ser tilforlatelig ut? Hvis jeg skulle være helt sikker, så skulle jeg gjøre noen veldig små eksempler med noen helt enkle plater, bare for å se hva som skjer. Men vi kan for eksempel, vi kan lage en liten test. Vi kan helt til slutten av kapplisten legge inn en 18 mm teakplate på 1 ganger 1 cm.
Da skal vi få en plate på 18 mm teak. Fire platetyper. Ja, det må jo. En plate på teak. Det er rimelig. Altså, uansett hvor lite du trenger en plate, så trenger du en hel plate. Var det 28.800 du sa det var? Du som kan regne i hodet? 28.800 skal. Ja. Så da kan vi legge inn enda en plate her da, for å få teste 18 mm grønn. Den er 1.28.800. Vet, snakker vi om areal eller bredde nå? Areal, bredde gang areal. Altså, jeg kan gjøre sånn da. Åja, ok, spørsmålet. Vi har ventet litt. Vi gjør det her veldig enkelt. Vi gjør ikke det veldig enkelt. Vi starter Excel. Ja, det var kanskje rett det jeg gjorde først. Ja, det er 28.800. Veldig flott kalkulator. Yes, så denne grønne platen, som vi kanskje skal få kortet til grønn, skal da ha en plate. Nei, den fikk vi to på. Hvor fikk en areal på 3744? Og jeg vent litt, jeg, uff. Nei. Areal skriver noe ut som areal. Den forstår ikke jeg. Skal vi se en gang til. Kappliste. Vi har bare en grønn plate. En gang 28.800. Vi finner feil i programmet vårt. Ja, der ser du. Vi har jo... Sånne ting som jeg tenker, det må jo være feil. Jeg sitter av og til en program som har gått i 10 år og tenker, det må jo være feil. Og tenker jeg, det har gått i 10 år. Så det er sikkert rett. Men det er akkurat sånn ting, du glemmer hvorfor denne svinnet kommer av da. Ja, så vil det litt verre å regne ut hva areal det skal være for du klarer en plate. Men det stemmer nok sikkert det her. Det vil ha selvfølgelig et svinn her da. Da skal vi lage den der... Subformen, det lengste vi lagde en subformen, det er jo ganske enkelt. Vi må gå i View, Design View, og så må vi lete nedover her. Det der ser ut som en subform, yes. Og så lager vi den her. Og så får vi hjelp av denne her fantastiske aksess. Nei, vi skal ha resultat. Ja. Ja. Det er litt sånn rusk rundt omkring her. Hvis vi skal ha vekk det rusket, så kan du gå inn... Ja, kom igjen. Ja, ah, sikkert på kanten. Form. Ta vekk de. Ta vekk den. Da vet du. Får du penere skjema. Det er ganske enkelt å programmere når vi har sånne hjelpemidler som det er da, altså. Det jeg ser når jeg programmerer i Access, som jeg gjør veldig mye, at det at du kan få ut resultatet på den måten, det er så enkelt, med noen få tastetrykk, det sparer deg for masse arbeid. Så det du kanskje ville brukt en formiddag på, i et annet programsystem, det bruker du 3 sekunder på i Access. Så kan man selvfølgelig si at vel, prosesseringseffektiviteten er begrenset,
Men, og sikkerheten er begrenset, men vi skal jo ikke lage programvare for DNB hver dag. Så alt du kan lage for mindre firma, er det her utrolig effektivt. Er det noen spørsmål til det her? Hva er det en sånn rekurier? Ja, det er sikkert litt lurt, fordi at her ligger egentlig gamle resultater. Så hvis jeg kjører på nytt igjen nå, så ligger det gamle. Så det er sant. Hva kalte vi denne her? Vi kalte denne her for... Så går vi inn i the code, og så må vi se, vi trenger ikke den lenger, det er snø på flex, så legger vi inn den, den dot, sånn, da vil det stemme. Hvis jeg nå tar vekk, save alt. Jeg går inn i kapplisten, tar vekk den grønne, jeg kan kalle den blå i stedet for. Sånn, og så hvis jeg kjører det her på nytt igjen, så kommer den blå med der, nettopp for det som du sier, vi husker den recovery. Uten den så ville det stått grønn her fortsatt. Så det betyr egentlig bare å kjøre subformen på nytt igjen. Det resultatet som står på arealet, det er med 30%? Ja, nettopp. Så det skulle stått areal et eller annet i overskriften, kanskje. Med svinn. Ja, for å regne ut på kalkulatoren, så på den 27 eik, så skal vi ha mer enn 8 plater. Du mener så 8 og ikke 9? Ja, for syk med 8 plater. Skal vi se hva som skjer i programmet? Ja, den er kanskje... Skal se hva som skjer. Ja, den er selvfølgelig feil. Det var den skulle vært riktig. 800, sant? Minus 1. Vi 799 skulle det selvfølgelig være. Vi glemte rett i det etter jeg hadde regnet feil på tablet. Bra. Da tror jeg, skal vi forsøke å gjøre en gang til? Altså, jeg legger til nesten en hel plate. Nei, for så fikk vi 9. Det var ikke 28.800 vi regnet ut. Ok, nå vi må kjøre en gang til da. Det var 27. Da har vi vel den Fage Eik, var ikke det den? Ja. 224640. Hva er det delt på 28800? 7,8. 7,8. Kanskje en C-long ikke får kortet ned, jo, han må gjøre det. Jeg har et alternativ, jeg. Det er mulig at jeg har misforstått C-long. Jeg vil ha en, ikke en avrunding, men en nedkortning. Skal vi se. Der, ja. Men den jeg skulle brukt. Det der er en heltalsdivisjon. Altså, hver rest vil bli fjernet. Og når jeg legger til den,
så må jeg fjerne resten. Sånn at jeg legger til nesten en hel plate, slik at, og når jeg så heltastdividerer, så vil jeg få antall riktige plater. Så den der C-long, den tar sikkert å forhøye den. Så hvis det er 2,5, så blir det 3. Det vil ikke jeg. Hvis det er 2,5, vil jeg ha det bli 2. I og med at jeg har lagt til den verdien. Så når jeg korter ned og legger til nesten en hel plate, så får jeg akkurat det jeg vil ha. Hvis det er 1 kvadratcentimeter plate, med det tillegget, så får du en hel plate, altså 1. Det er det jeg vil. Vi kan kjøre på nytt igjen, og så ser vi for fornuftige tall nå. Alt er spennende. Save. To der, det er rett. 8, 8, 1 og 2. Takk for hjelpen. Da blir det bedre. Så vi gjør ikke alt rett første gangen. Det blir litt sånn finpussing. Men den baklengskostrek, det er heltastdivisjon, det betyr at 2,9, det blir 2 delt på, altså, vi tar noen regnestykker her, så 3,9 delt på 2, det blir 2,1, da får han til å bli, 1,1 blir 1. Så alle verdier, 1,5, det blir 1, 1,9, det blir 1, og så videre. Han tar altså og heltastdividerer og fjerner enhver rest. Det var det vi ville her. Hvorfor ville vi det? Jo, for i og med at jeg har lagt til det tillegget, så får jeg akkurat det jeg vil. Altså han kutter ut desimalene? Ja, kutter ut alle desimalene. Ja. Det du egentlig burde hatt var en sånn round-up-funksjon. Ceiling, men jeg vet ikke om den finnes i VBA, skal vi... Da er bare Google. Kanskje det er en ceiling-funksjon? Kanskje det var... Jo, det er helt unødvendig. Skal vi høre på det med en gang? Skal vi se. Finnes ikke. En del, sånn en del funksjoner som finnes i, Access, i Excel, som ikke finnes i Access da. Neida, men det fungerer. Det her vi legger til en verdi som er litt mindre enn en hel plate. Det betyr at, tenk dere en platesareal på 1 cm. Det er det behovet vårt. Bitt liten bit vi skal sage ut. Vi legger til det her på en hel plate. Hva hvis den er på 10 kvadratcentimeter? Legger til det her. På en plate pluss litt til, men resten fjernes, altså en plate. Dette blir ikke to plater før denne her blir en plate. Summen går over en plate. Så det der skulle gå bra i de tilfellene, men det stemmer noe med eksempelet våre. Da tenkte jeg også si litt om hva vi skal gjøre neste gang. Og det vi skal gjøre da, er at vi skal lage denne her Android-funksjonen som hjelper oss å taste inn O, når vi skriver sms'er eller andre ting. Altså denne her O-boken som hele tiden kommer opp med forslag på O.
Hvordan virker den? Jo, jeg har et inputfelt her, og så skriver jeg G, og så har vi helt felt nede, der foreslår han kanskje god. Hvorfor foreslår han det? Jo, for han ser i en ordbok, og den ordboken er initialisert med en norsk ordbok, men så er han tilpasset av hva jeg pleier å skrive. Så hvis jeg ofte skriver god morgen, så vil han foreslå god her. Trykker på den, så legger han inn god. Neste han foreslår, det er morgen. Og så skriver jeg god morgen, her slår han inn. Så han har lært litt av hva jeg pleier å skrive, og så foreslår han. Formen er her at du kan også få foreslå et ord selv om du har skrevet feil. Hvis jeg startet med å skrive XOD, så finner jeg ut at det finnes ikke noe ord XOD, men det finnes ord god, og god ligner på det, altså foreslår han god likevel. Så han finner det ordet i ordlisten som ligner mest på det du har skrevet. Det gjør at du slipper å skrive hele ordet, eller at du kan rette opp feil i ord. Jeg vet ikke, dere har sikkert sånn på disse mobile Android-telefonene. Veldig effektiv måte å skrive på. Så ofte gjetter han, hvis du skriver god morgen, hei på deg, så vil han ha alle ordene, så stort sett trykker du her nede, da, så legger du inn ord for ord for ord. Det betyr selvfølgelig at du gjentar deg selv, men på en annen måte så er det effektivt. Hvis vi skal gjøre det her, så må vi ha en ordliste. Og det vi skal gjøre, vi skal bare taste inn en ordliste. Som en start. Vi skal ikke hente frem norsk ordlisten. Vi skal taste inn de ordene vi vil ha. Men, så hver gang brukeren har pluss, registrerer etter hvert. Så hver gang vår bruker har skrevet et ord her oppe, så legger vi det inn i ordlisten. Hvis de finnes i ordlisten fra før, så gir vi det et poeng. Et hyppig ord. Slik at vi kan på en måte ta først og fremst de ordene vi har brukt mest. Ok, hva skal vi få det her til? Jo, vi må bruke en event som heter keypress, eller keyup kan vi bruke. Da får vi en event når brukeren slipper tasten i et felt. Når brukeren har sluppet tasten i dette inputfeltet, tekstfelt, så må vi sjekke hva det som står her. Sjekke med ordlisten, foreslå. Så hvis jeg bare skal i full fart skal lage dette her brukergrensesnittet for det her. Så lager vi en form. Kanskje vi skal ta på den her også. Kom an. Kom igjen da. Kan ikke være sur for det skuddet deg av. Nei. Kom an. Ja, kanskje han kommer nå. Ja. Det blir lys. Ok, vi må ha et inputfelt. Nå begynner vi synlig etter hvert. Jeg lager et vanlig tekstfelt. Hva slags event har vi? On key up event. Her får vi en key code. Den trenger ikke bry oss om. Vi skal bare sjekke på hva som er i dette feltet. For nå har brukeren sluppet en tast. Nå må vi se hva som står her. Så vi må kunne legge inn en setning if tekst 0.
når vi lager en veldig enkel funksjon, bare for å se om for dette vil tilvirke. Så hvis det feltet inneholder en G, så foreslår jeg god i forslag 1. Forslag 1, det ligger her. Ok, skal vi se om dette virker. Her er SMS-meldingen vår, eller hva det er. Nå, jeg finner ikke å reagere på den. Da skal vi se hva som skjer. En bent. Key up. Og se om han reagerer på den. Ja! Skal vi se. Det går ikke bra. Og sånn sitter jeg og eksperimenterer, for jeg vet at dette er nødvendig å få til. Ja, han husker den gamle verdien. Okay, vi stopper den på nytt igjen. Husker han, jeg har jo egentlig fikset tekst 0 da. Ja, godt. Jeg satt eksperimentert i SM i 2003. Ja, han får ikke med. Jeg husker ikke verdien for hver gang. Vi kan forsøke key down uten at jeg har noe tro på det. Problemet mitt, som dere kan se, er at jeg ikke får registrert hva jeg trykker her. Nå er 0, men egentlig inneholder teksten en G. Jeg skal finne ut av det her. Jeg skal ta space, men den er foran rett og slett. Nei, vent, jeg skulle se. Ja. Ja. Men han gir null verdi. Men nå får jeg ikke input i feltet heller, selvfølgelig, for nå står han jo her da. Jeg skal se på det her, for det er en forutsetning for at den skal virke, er at vi klarer å lese hva som er i teksten etter hvert. Forsøk en lite forslag. Ja, men man kan sette på en break. Her er det forskjellige aksesser som ikke er.
Hvis jeg skal ta den her neste gang, skal jeg ha det klart. Ok, vi skriver en G her, og tekst 0 er lik G. Nå virker det. Nå legger han inn god der. Så når jeg trekker en G der, så foreslår han god. Altså, nå gjør det her selvfølgelig, det er ikke sånn programmet skal virke, men det er bare en basering på at dette virker. Det som var nøkkel her var å legge en due vent, det betyr kjør den operasjonen som ligger i kø, få de ferdige, tøm bufferet. Så det neste vi skal gjøre er at hvis jeg trykker her, så skal vi legge inn den verdien god der oppe. Så da går vi igjen til Design View. Jeg klikker her, og klikker vent. Da skal tekst 0 være lik tekst 0 og forslag. Om god enda. Så har vi egentlig fått det til da. Hvis vi begynner med en G, så blir den foreslått god, kan vi legge inn god der. Altså, vi bør kaste vekk den G-en som ligger fra før, legge det inn. Da har jeg brukt den key press, men det ville også virket med den key down, men jeg må kjøre den do-event som sier gjør alle handlinger du har laget frem til nå, tøm handlingsbufferet ditt, og så kan vi begynne å se på det her. Problemet var at den, nå blir den verdien, nå genverdien, lagt inn i denne her teksten ut, som jeg har kalt. Så når jeg skal lage et sånt program, som denne her appen, så vet jeg at helst vil jeg ha fullstendig kontroll med koden. Og ikke gått via en tekstboks eller andre ting, sant? Så du har full kontroll. Men nå vil jeg gjerne bruke tekstboksene siden jeg bruker Access, og så vil jeg finne ut hvordan kan jeg få det her til med en tekstboks. Og så forsøker jeg key up, key down, key press, en av de eventene, men jeg oppdaget det var do-event som var viktig. Så ideen er, når han skriver en bokstav G, så går vi gjennom ordlisten, finner vi noe ord på G? Yes, vi legger det inn her i forslagen, vi har sikkert plass til flere forslag bortover. Når han klikker på et forslag, så må vi erstatte det som er skrevet fra det siste blanke med den verdien som står her. Så der må vi gjøre en litt mer fancy ting, men det skal vi ta på onsdag. Så her blir det stringhåndtering og litt sånn leamikk i Access. Men som sagt, når jeg skal begynne på en sånn oppgave, så begynner jeg for å få ordne den leamikken på plass. For det kan hende ikke få det til i det hele tatt med tekstbokser. Kanskje ikke få den kontrollen jeg trenger. Det er mulig hvis du hadde programmert i en eller annen programmeringsspråk utenom, eller laget dine egne tekstbokser, men det er veldig kjekt å kunne bruke de her. Men nå vet jeg at dette virker, så gjelder det å bygge resten rundt det etterpå. Dette gidder jeg ikke engang å save, for det er bare min testversjon.